Før jeg starter den videoen her, bare husk å abonnere. Det er halvparten som ser på de videoene her, har ikke abonnert enda. Så bli del av notification squaden, bli en subscriber, vis litt kjærlighet, ok? Her er folkens. Jeg er for å snakke om noe. Forrige uke så lanserte Apple Card. Ok? Nå, det er en blokk med titanium. Det er et vanlig Mastercard, ok? Det er Goldman Sachs, og det er Mastercard. Bare at du putter Apple-logoen på det, og kortet er laget av titanium. Nå er det egentlig ikke noe stort å melde om det nye kortet. Greia er at Apple Card blir sikkert mye brukt i USA, men vi som bor i Norge, I don't know, ok? Jeg vet ikke hvordan det fungerer her. Det er, hvis du bruker DNB som meg, det er ikke noe Apple Card, det er ikke noe sånt, det er helt uaktuelt. Og til dere som ikke vet hvorfor, vet du grunnen til at de ikke lar deg gjøre sånn? Det er fordi det kommer til å indirekte konkurrere med Vipps, så de gidder ikke å innføre det. Sparebank har gjort det, så hvorfor kan ikke de? De kunne det for lenge siden, men de gidder ikke å gjøre det. Teknologien de bruker for å gjøre sånt er NFC, og NFC har hver eneste telefon. Og hvis du ikke vet hva NFC er det den logoen her. Nå, den er på veldig mange høyttalere, den er på alle telefoner, den er på alt som har med safety wire opplegg har NFC, ok? Det er det som er greia. Nå, jeg vet ikke om kort generelt har NFC. Så jeg tror det er kanskje derfor de gjorde det. At de som vil bruke Apple Card, men det er ikke NFC på terminaler, eller det er ikke mulighet til å betale med Apple Card på telefonen liksom, så har du selve kortet nå. Det er derfor de lager den. Okay? Så sånn sett gir det mening. Men spørsmålet er, de har kommet med telefonen, de lager kortet nå. Men når er det de skal lage den der bilen da? Det har vært et rykte ganske lenge nå om at det skal komme en bil. Jeg vet ikke om de gjør det snart. Neste iPhone kommer ut nå snart, så vi ser hvordan den blir. Hvis du ikke har sett noen previews av den, gå og check it out. Og hør, til alle dere som ikke skjønner, vi er på sesong 3 nå, ok? Dette skal bli det tredje året inn i filmingen. Og det vi skal gjøre nå, som er annerledes, er at your boys kan eksperimentere. Så dette er andre episoden, tror jeg, der hvor jeg teknisk sett tredje, der hvor jeg eksperimenterer, ok? Vi skal prøve ut andre ting, se hva som fungerer, se hva som ikke fungerer. Gå med for det som fungerer, dropper det som ikke fungerer, ikke sant? Det gir mening. Så det var dagens, egentlig. Det var ikke så mye å oppdatere om det, det er bare en shopper. Ja, folkens, jeg føler jeg måtte bare dele litt der før jeg poster den siste videoen. Jeg driver og redigerer her nå, men det ser ut som, jeg skal ikke lyve, så jeg ser sliten ut i den videoen der. Og det er av og på med energi, ikke sant? Men jeg skal prøve mitt beste på å fikse det. Uansett, jeg vil bare dele, for jeg synes det er viktig å klargjøre det, skjønner du? Legge alle kortene på bordet. I hvert fall, poenget er, det er ting som driver å skje nå. Jeg er på vei til å lansere den podcasten, så den kommer om ikke så lenge. Pluss den andre kanalen kommer opp om ikke så lenge heller, så make sure that you're ready, 'cause shit is about to go down, boy.